Jeg er stille som mus. Age of War. This is the shit. Et suttete spill. Kan du være stille? Trikset er å ikke sende det sterkeste med en gang, sånn som jeg har gjort her. Grunnen er det at det, altså, hver gang du slår ut en fiende av motstanderen, eller han slår ut en av mine, så tjener man penger. Og hvis jeg sender det sterkeste jeg har, så tjener jo han gryn så det holder. Og det gjør så han kan komme fortere videre enn det jeg gjør. Og det liker ikke jeg. Så trikset er å sende litt sånn andre greier, og hvis han har overtaket, så må jeg bruke spesialen. Spillet går ut på å overgå motstanderen, og det sender tropper på ham. Og troppene blir bedre etter hvert som man følger tidslinjen oppover. Som i ekte, bare muskler stort. Akkurat nå så er det ganske likt. Jeg har litt overtaket, men det er ikke mye. Er det noen måter jeg kan senke lyden på spillet her på? Sånn ja, det skal vi se. Vi sender ut en sånn gigant med to sånne slingshotter bak akkurat nå. For nå føler jeg at vi trenger overtaket. Det var en sånn glitch i gamle dager hvor hvor det var sånn, du trykket på spesialen din, og så pauset du, og så rommlet skjermen din fortsatt. Og når du stoppet rommlet, så trykket du bare på den, for da hadde alle disse meteorene loadet ferdig. Så da bare kom en strøm med meteorer over hele skjermen. Ja, det husker jeg var morsomt, men tydeligvis har de litt fiksa den glitchen nå, da. Det er egentlig en synd og en skam, men det er ikke så mye for gjort det, egentlig. Og så kan vi oppgradere basen vår, og legge sånne turrets på den, som gjør at vi kan ta fiender som er nærmere. Og som man ser, når jeg trykker på den stjerne her, så go to next stage. Da hopper vi til neste tidsrom, eller jeg har 4000 XP, akkurat nå så har jeg 2000. Jeg orker ikke å kjøpe noen turrets fra denne tidsalderen, for den beste er selv ikke den er noe bra. Vi venter til neste, og det blir fint. Jeg gleder meg til neste tidsalder, for jeg tror det er med hester og kjøper med hester på sånn. Hvis den får dino, og det blir bra. Som du ser så har han 4 dinoer ute på banen. Så jeg venter til den kommer litt lenger utenpå, så bruker jeg spesialen min, og så tjener jeg gulig. Og fienden min blir liksom sterkere etter hvert fremover. Og akkurat nå så sender han ut det beste, som en signalisering på at han kommer til å evolve videre ganske snart, tror jeg. Så jeg kommer til å bruke nå, oi, jeg kommer til å bruke denne spesialen. Så her, så bare blir vi kvitt alle disse greiene med en gang. Veldig kjekt. 3000 eggs. Kunne ikke bli bedre. Vi tjener eggs på sånn å holde. Vi må bare passe på å evolve ganske snart. Men en gang du evolver, så får du liksom ny spesial også. Takk for nå, så er det meteoritt på grunn av steinalderen. Han kommer til å gå over hvert tidlig. Hard på følelsen. Nå klikker. Nå kan jeg gå over, og da gjør vi det. Nå får vi ildpiler. Og nå så ser du at basen vår anbyttes. Nå kan vi sende ut bedre ting. Hest er det beste vi kan sende ut, men den koster jo noe mer da. Sender vi noe annet. Da sender vi noe. Og da er ildpilen vår ferdig egentlig. Nå ser du at motstanderen vår er altså i lov da.
Dette blir bra. Nå. Nå som er i denne tidsalderen her, så ser du at disse her turretsene også blir annerledes. Denne tidsalderen her har heller ikke meget særlig meget å by på. Det kommer ikke noen turretser. Så vi kommer til å vente til neste. Men i neste tidsalder så kommer vi til å kjøpe den. Det er sendt en hest, og så noe archer er bak. Jev, jev. Da er kampen om overlevelsen i gang, ikke sant? Altså, turretsen han driver og hjelper til. Jeg liker det ikke, men... Du vil sende på en spesial her. Ja, du kunne gjøre sånn med ildpil nå. Stein dem! Sånn glitch. Men tilgjør så funker det ikke. Så da må jeg titte andre greier. Nå ser jeg hesten vår av. Litt, og, litt mer liv å by på igjen, men... Begynner å være tom, ganske kort. Så, jeg kunne kjøpt oil, men sånn seriøst, det er selv og sånn. Så det, i stedet for å kjøpe vi en hest, så kjøper vi en sånn og en sånn. Det er bra fint. Nå kan vi snart i Volvo. 14.000. Jeg vet ikke hva i Volvo til neste. En stund til. Det koster oss på en spesial. Det føler jeg til oss. Og så ble hele greia spurt. Nå har han bare en sånn stakkare. Nei, og nei. Og så må vi sende en hest. Og så på to av en sånn tid. Og så er vi liksom i gang. Er vi liksom i gang? Kan du gi deg? Du lærer jo litt av det. Altså, vi må ha en liten bål, da, så... Og spesialen vår nå er den verste spesialen som noen gang har befinnet seg over spesialer. Den er spesialen min, da. Oi, oi, oi. Det gjør så det fyrer mennene mine over. Det er mye bedre enn fileren, vet du. Det er bra. Nå. Ta den. Der røyk hesten. Det er bra. 45.000 på neste, ja. 3.000 på kanon. Jeg tror vi sparer 6.000. Litt i det hardeste laget, er det ikke det? Nei, det er ikke noe annet han kommer med. Står på målen, vet du. Der dro han. Ja, det får være noen basen min her. Følger vi om dem, så har vi den liksom under.
special healing. Yes. Så det eksplosjonen som øker meget, meget. Ja, det bra. Det kjempebra. Der, ja. Jeg tror jeg har tatt det. Nei, da. Det var flaks. Der lå jeg i en litt kinkig situasjon. Hadde ikke nok penger til å sende ut flere menn. Hadde ikke vært for kanonen, så hadde jeg tatt. Han bringer ære. Nå har vi litt mer råd. Se, jeg er litt strategisk. Jeg er ikke så ille. Tydeligvis. Vi må ikke glemme noe. Jeg liker å ha sånn en fra hver tidsalder. Det er noen små bilkanger. Jeg vet ikke hva det er. Han er død. Lenger på spesialen. Her er litt sånn kristen, litt mer kristen, føler jeg, tidsalderen her. På en måte ser som kirke, og så... Nå skjer vi grafikken her nå. Hva er det som skjer? Spesialen vår kommer til å hjelpe oss med experience her, rett. Ikke mye i hvert fall. Jeg passer på to stykker. Neste tidsalderen er... Det er Målen som er favoritt-tidsalderen min, ja. Oi, vi kan nivå det, jeg glemte det. Ja, det er litt sånn, det er sånn, da. Nei, nå begynner ting å koste, skjønner jeg. Nå er vi litt den mer moderne tidsalderen. Den som er nå i dag. Litt mer sånn tenker og... Det er bra. 7000 for tanks, den sparer jeg til. Jeg har lyst på en sånn toalett, jeg har lyst på den der. Den koster 14000. Det jeg tenker vi gjør nå, det er at vi plaffer på oss noen... Han har revolver nå. Så han begynner å leke på den siden. Han gikk på den der, men... Ja. Med flyet så kunne du også gjøre den glitchen, men alt som kommer fra oven, så kunne du liksom ta den glitchen, altså. Du bare trykker på pause, venter til skjermen er ferdig i rommet, og så kommer hele helgen til løs. Ja, men nå har jeg fiksa den glitchen, da. Jeg synes jeg er litt vondt. Men det er en annen glitch jeg kan gjøre, det er ikke store greiene, men vi må vente til den kommer til nærmere skjermen. Ser du, han skyter. Ser du, der er kula. Akkurat der er kula. Og så ser du, når jeg pauser, så får kanonen tid til å reloade. Sånn, så reloade her. Her, hun fiksa den glitchen nå, er du seriøs? Kjedelig. Ja, hva skal man gjøre? Nå kommer tanksen. Over tanksen. Nei! Legger vi på spesialen for å utbrette alt som ligger føre. Så legger jeg seg ned. Ja,
Den spesialen der hadde mye effekt. 200,000 experience. Første tanksen min. Synd at det kommer min ting. En med kniv mot en med gønner. Skudda med gønner da. Reglene til spillet er før ikke, ja, når det pauser så fortsetter flyet å gå, det var jo sånn det. Liksom filmen har ikke noen sjans. Men nå så er det litt vanskelig. Så det blir spill creator. Why can't you let us have some fun with the glitch? No. Den neste tidsalderen er den siste tidsalderen. Men før vi evolver så er det noe jeg må gjøre. Det er å kjøpe en turret. Eller heller kjøpe turretten. Den heter Double Turret. Den skyter kraftig. Ingen drill. Men nå ser det ut som jeg har et lite problem her. For han kommer med tanksen sin. Og jeg må vente til der kommer spesialen, vet du. Nå er vi redda. Ødelegg. Ja. Så nå fikk vi nettopp 20,090 i kassa. Og så kjøper vi den turten der, sånn. Så evolver vi. Og så kjøper vi den. Og den her. Nå begynner det å koste. Det er nå det gjelder. Dette er den siste tidsalderen. Fremtiden. God's Blade, Blaster, Game Machine, og så den der Super Soldier. Så bare venter vi til vi får 20,000, så kjører vi på noen sånne vann maskin. Jeg bruker den taktikken man egentlig ikke skal bruke. Jeg gjør det uansett. Det er, du kjøper den, og så kjøper du to sånne bak. Uansett, du kan ikke ta den. Se nå. Så da er det. Ja, det er saken sin, det tenker jeg. Ja, man kunne også glitche til den spesialen. Men man fiksa det. Nei, nå må vi begynne å snakke om noe annet her. Skal se hva turretene koster da. Jeg kan legge på en sånn turret. Den koster 100,000. Så trikset mitt nå. Det er et veldig rart triks, men det funker. Så jeg bruker det uansett. Og trikset mitt nå er å la turretene ta alt som kommer. Sånn at jeg håver inn nok penger, og så kjøper jeg bedre turretter. Og etter hvert som det er gjort, så tjener jeg liksom opp penger uten å gjøre noe. Og så sender jeg to Super Soldiers etter hverandre. Og når det er gjort, da har du automatisk vunnet. Selv om motstanderen har 100,000 sånne blå turretter, og 100 spesiale etter seg, så har hun hatt det her. Det er ikke snakk om annet. Og så har jeg spesialen min her da, for å bli på å tjene ut penger. Men jeg får 100,000 nå, så skal jeg kjøpe den fra blå, og sette den på toppen. Så skal jeg selge den, og så skal jeg selge den, og så skal jeg kjøpe den. Hvor mange jeg har på? Jeg har vært opp langt. Som du ser nå, så har jeg 74,000, men ikke høyre. Mangler fortsatt en syke. Men det går. Men det er helt...
også et spill som heter Age of War 2. Men det var en av dem jeg vokste opp med, og da det en av dem vi skal spille. Jeg tar hånd om han her. Der ja, 95 ja. Mangler en til. Så. Den kraftig, ja. For nå kan vi ikke evolve lenger, ikke sant? Så har vi liksom litt å si. Taktikken nå å bare ståle han ut. Kjente vi noen penger her. Jeg har ikke lyst til å selge disse føler, jeg vet at den stabil. Stabil nok til å ta alt som kan komme. Nå må jeg litt smalt til blå. Den røde nå, da. Iron Man. Det vi tjener penger bare der borte, ikke? 63.000. Ja, det litt kjedelig det her, men bare vent til to Super Soul Fuse kommer, da. Da. Nå kommer han med War Machine. Som du ser så begynner Ion Rain å funke. Jeg tror vi kommer til å ta en sånn til meg. Jeg ser på. Ja, det ble klart. Crash Bombe fikk det neste. Og så er det viktig å ha specialen klar når man holdt på å si skal sende Super Soldier sine. Som jeg skal gjøre noe snart. Og grunnen til det er at da kan du bare du kan vaske banen først og så kan du sende en stil. Så dette går kjempefint. To er jo mer. Det er jo ikke sant. Det er jo ikke snakk om. Jeg er jo borte. Så nå sitter vi og venter på 300.000. Så dette er jo egentlig meningen at det skulle vært litt glitcher i denne episoden her, men nei, jeg beklager, det er lite jeg får gjort når glitchen ikke vil funke, altså. Det planer meg. Det gjensøker meg, egentlig. Jeg husker dette var så gøy tilbake i tiden, altså. Det er fortsatt gøy, altså, jeg håper å si, men liksom det samme. Og ser du, i forhold til fienden min som base, halvferdig tak og noen pingleraketter. Ser du min i forhold, altså. Tårn til størrelse på Taipei, og så har du kanoner oppover begge sider, oppå seg. Og bam! Nå har vi snart en tredjedel. Ja, nå har vi en tredjedel. Så vi får 300 deler. Da klemmer vi på den sånne her. Først må vi kline banen, da. Jeg tenker vi kline banen, da. På mine kroppet tar ikke skade av min egen spesial, det har jo vært ganske teit. Nå bare følger vi taktikken, så venter vi på at det store skal. Neste sesong kanskje kan blage meg, at hvis dette tar for lang tid, så kan motstanden min begynne å sende Super Soldier, så det er ikke noe kult. Yes, nå har vi råd til én. Ja, sparer vi bare opp til én ting, og så er vi i mål. Nå har vi nesten 200.000 allerede. Det er kjempefint. Helt fantastisk. Så ser du. Oi, han mister liv som bare er vant. Oi, der kan du. Wow, vi snart drar, folkens. Dette. Jeg gleder meg. Men du ser jo fortsatt at det samme trær og sånn står i bakgrunnen, da. Samt.
folk har forandret tid, men liksom det samme tre vokser, ikke en centimeter eller åpner, ikke det hele tatt. Nei, stå på samme plass. Miljøet er uendret. Hva skal jeg si, ja? Du kan endre miljøet her, altså. Det er ikke... Det er bare sikkert. Kommer to godsblades her, vi kommer for å ta basen din. Ja, men du kommer nok ikke til inngangsporten her, redd. Du kommer liksom ikke fram. Det er liksom, det er ikke noe her, bare kom inn. Du gikk inn på parkeringsplassen, rett inn her sånn. Nei og nei og nei. Sikkerhetsvakten har oppdaget deg, redd. Dette her er ikke noe rett, ass. Der ja. Nå må vi... Nå sender vi det. Og så... Bare vente til den er trendferdig. Der ja. Her er det første. Her kommer de to hvite mot de sorte. Nei, jeg skal ikke si det. Beklager. Der ja. Nå, vet du. Nå. Nå skal vi sende noen sånne bakpå. For støtte. I tilfelle det skulle gå, ass. Se, han mener han mistet halve... Oi, der får han den tanksen, ja. Nå har han kanskje mistet halve livet. Så innan ene er død, så har jeg kommet til basen. Begynt å skade han allerede. Ja, han mener jeg fortsatt ikke død, og nå skader jeg. Oi, der vant vi. Tusen hjertelig takk for at dere så på. Og følg med på neste episode.